Jeg synes det var hyggelig å melde på Snorre på Make It Possible-konkurransen, for han har en indre motivasjon. Han kan stå på kvelden og skyte hockeypuck, eller stå og trikse med ballen i evigheter. Han synes dette noe av det morsomste som finnes. Hei. Hei. Er det du som Snorre? Ja. Vet du hva? Du har funnet en konkurranse som vi ønsker å overrekke deg i dag. Oi. Har du noen annen som hva det kan være? Ja. Begynte med fotball helt siden jeg kunne gått på egne ben, egentlig. Største drømmen i forhold til fotball nok å spille på en god klubb i utlandet. Ja, hvis jeg skulle spille til norsk lyser, ville jeg nok spille på Vålerenga. Lukter fotball. Åh, du helt sikker? Ja. Halla. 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 Hei, Kjetil. Snorre. Hyggelig. Så hvis du tar med den baggen og så går inn i garderoben og så kommer vi ut igjen, så kan vi, yes, kan vi trene sammen? Ja, jeg vet ikke hva jeg tenkte. Jeg ble bare sjokkert. Og gled, egentlig. Jeg har hørt at du er glad i å skyte avskytninger. Og du trenger å øve kanskje litt på det også. Ja. Du må jobbe hardt. Du må elske å spille fotball og drive med hockey. Så vil du komme langt når du elsker det du gjør. Er det noen damer da? Har du kjæreste? Nei. Har ikke tid? Nei, det er klart. Jeg tenker å oppnå målene mine ved å fortsette å ha det gøy og aldri gi opp. Moro å trene med. Bra.